5, 4, 3, 2, 1, kjør. Oh, den tatt. To høyre, nyper, kort hårnål venstre, kort fire høyre. Oi, bomma på bremsen. Varning, 40, trang, 1 høyre, trang, 1 høyre, nyper, stein, ytter, kort, 2 venstre. Den steinen borte. Krøn, 2 venstre, åpner, hold inner, kort, 2 høyre. 5 venstre, kort, 4 høyre, 5 venstre, over krøn. Krøn, 30. Varning, kort, 3 venstre, 20, 2 høyre, nyper, i kort hårnål venstre. Kort, 3 høyre, 3 venstre, 30, 2 høyre, halvlang, varning, 21 venstre, skrønt ytterst, 50. Veldig bra. Kort, 3 venstre, 50. Kort, 2 høyre, 50. Kort, 3 venstre pluss i veidele, 150, krøn, 120. Nyper.
denne gikk bra. Takk for turen. Ja, takk for turen.